og trofaste Jesus, jeg siger tak, tak. Tannaie og Herre tu vurs, evur mer, oppe båren, ta var det så vel, men rødt du med kalla jeg, og så mild, kom til mot barne frelsan til vi. Du fire med døye skilje tøy, du kom ur dordene og møyna løy, så veikur og løy til tøy, skapur høy, og trofaste Jesus, jeg siger tak, tak. Ska försöka in det så syngja. Ska försöka in det så. Ja, no, jag synger. Ja, ja. Akkurat. Ja, det är så fint. Ja, visst. Hva skal jeg lägga mikrofonen? Her. Ja. Vad är ända? I rejen. Eller kan du klocka?
right in line with what Ken just said. No companionship. How did Christ not have companionship? I mean, in what way? Was he void? How was Christ lonely? There's nobody who could be sympathetic with him because nobody else was like him. Nobody else was headed down a road. You remember when he's trying to tell his disciples about the fact that he was going to Jerusalem and there he was going to suffer for sin. What were they doing? They were arguing about who was going to be the greatest. When he's in the garden sweating great drops of blood, what are they doing? Yeah, they're barely able to stay awake. The idea was that he had nobody sympathetic. He was alone with regards to anybody else who could identify with his situation. Let me ask this. What is it that truly ministers to loneliness? Because you can be in a crowd and be lonely. You can be married and have kids and be lonely. So what is it that really ministers to loneliness? I mean, what ministers to it? Sharpest loneliness that I've experienced
Hej dit. Velkommen. Til bare sætte deg ned. Finner dere en sess. Så får vi börja ved å syngja. Tvær sanger, Arjen, Andro og Bjørn, velkommen. Börja med bøn. Så ja, til det velkommen resten kommer opp. Og syngja vel vi. Står den trofast. Trofast deg og god. I hjärsta syndars tröjer du. Att fullt vart någon lejer du till näsko. Och inte skiner upp och nu. Så Sonje frälsor när du lojer och du fött här djävor dörrarna. Så vi tog inom fötter, vi tog inom bön och minst till den lyften du.
Ja, hej tid. God kvöld, ordentlig godt å se dere, og velkommen av Ungdómsstevna 2021. Ja, det 2 år siden det senest. Det godt å være å bli 18 år kvöld. Ja, i kvöld er det skrånende. Det har vært tala fra Símun Absalonsen. Så får jeg høre Lovsangur fra Regin Jensen. Og jeg synes det er en videoheilsan fra Noomi Eysturtún som og lukkes håp, men det kommer ikke inn til å si den etter. Og evne for Jesus stevne frelstur, hvat så. Og at det en ølja, hva sier man, rannsakende spurning, og så hvert års liv nå. Det var ganske frelstur, hvat så, hva det bruk for det. Men når jeg spør meg selv frelstur, hvat så, hva hendte så at den frelsene? Til at jeg og et andre kunne se til å kunne det, som man tidsjer mot Jesus. Så Arne fra vi så ja, så det slik at litt som fylger vi, og vi at det hjertelig velkommen. Hvis jeg kjenner omkring som ikke forverger og imens årsøkken, så kan man fylge vi av evr.fo, evr.fo, det evangeliska røtten. Og her ganske så fylger vi alt vikskiftet. Så til det, så aldri blir det bønn. Gå godt, Bibel 4. Hvis vikskiftene går godt, at alt som fyrskipet går godt, her må være fyrskipet, et navn går godt, og at du må ha planlagt alt så et tynne vilja som du vil gå godt. Bibelen så fyrir at de falskene som skulle takke lot, hvis vikskiftene i kveld går godt, at de må tale ut fra tynne år går godt, de må tale ut fra det som du vil ta, det som du vil lære åkken gå godt, og fortelle åkken gå godt. Bibelen er sånn at vi må komme inn i åpne hjørsten og gå ut, vi må ikke bare komme for stemningen, eller for hovedmann gå ut, men for at veldig brøytes til kveld gå ut, og for å få til å kry og kneip gå ut. At da vi kom inn etter, men derfor ut etter, jeg vet ikke hvor lykke som da kom inn gå ut, det vi i fire, og Bibelen for møtt noen tomme, da man lagt til en hente gå ut, og takkbar for til omtfulle versk til gjør det golgata for åkken gå ut. Amen. Så nu kommer Philip og company, men for rikskjøttet for å kalle det Philip og K. Så det er alltid. Ja, vi får syngja som det chat. Og ja, vi börjar vi måtte tunn.
heilagt ditt navn. Heilagt ditt navn. Heilagt ditt navn. Kongarna kongur, hin fyrste, hin største, herrarna herre, du takk meg. Hva skal etas, da skapar du frelsaren, nevner med nevner med Munnum frelsara, jeg takka vila hjärsta. Fyre signingar og vernda løsens lag. Han vil trykta her og bær, vær alt og her, og vaskar for meg, da stiger høyeste. Men kan livande, mot hjärsta hevor verre. Men kan vantrykke og sjåra inn i vær. Men av nøye gods det der og hans nøye stor vær møte meg. Jeg vil takka honom fire mine herre, fire deg som bøv og fire mine sal. Fire dina hjert og hånd, om kvinnar båt, fire deg gjort og merga setta mål. Ofta løyde hoksan det havet verre, men kan kvøtta da det fikk meg drive vær. Men av nøye gods det der og hans nøye stor vær møte meg. Munnum frelsara, jeg lova vila hjärsta. Honom prøysa som lagde til. Fire løyv og giver flån, og lyfte gål, at han atla veien heim med bæra og det sier at jeg løyker honom være. Ta alle dag skal skoa opp her. Ja, av nøye gods det der og hans nøye stor vær møte meg. Ja, av nøye gods det der og hans nøye stor vær møte meg. Så synger jeg en sang at Arne for å få videoheilsan.
Lyfte mer givet, rent och hjärsta mor. Det tøyn, given tæra hjärsta, eina tøyn og negno, kalla vårt ut bar. Nu det eina tøyn gemmer god, tøyn anda og sannløyka har mot rå. Mun juba långsel at tjena til din god. Litt i hendur opp og en sång. Jeg synger til tøyn moin kong og du vas. Men han just etter at den skal til. God jeg tøy. Det her? Tøyne kom du Lygar en video kjem fra. Så ganske kjøtt så videre hvor Noomi skal lykke se hvor det Noomi, hun Jake, nei da. Hun tar en hver førre, så var en ønekver i Ebenezer, Ungdómsstevna og sang 4. Men nu hun så lågs hopp til en bater som sykler rundt alla verna og breier glede i bådskapen. Men nu hun så i Karibien, eller så sånne 4. Nei, norran 4 i Sydamerika. Her var det. Så hon också säger allt det. Så ja, men hon förklarar sig något mer, men så vidare det kunde. Hej tid. Ja, så heldig jag finns möjligheten att dela vid tikkon. Ja, hur god det vi menar kan han över just för mig. Ja, så till tikkon som jag känner mig. Så det Noomi Eysturtún 21 år. Kommer i Høyvik og lød ned ombord av Logos Hope. Ja, da ble spurt om jeg kunne dele akkurat i samband med for udimisjon. Så for gang til hugsa om hva relevant og tydninger mye, så jeg vil begynne ved å dele min vitspor om hvordan god skal dele med udimisjon. Ja, jeg vaksen opp og jeg noen tryggvanlig heime. Her Jesus alltid över centrum och för det som jag har alltid sagt med mig och min syster att om vi inte för udimission så för att jag stod och men jag tänkte bara också att det var inte några för mig till att jag alltid var inte utan några stamma utan elektricitet så jag sa bara att ja, det var super att jag ville stå och men det var inte några som jag var ahoj. Men så i 2016 så valgte jeg for vi Teens and Missions til Albania.
Här vi var i touch där. Hade barnaprogrammer och husavidjaner och Anna och god öppna i allvarliga med hjärta för mission och kvart att det här är Gustav ser ut. Och det var först för jag också wow, det är faktiskt så spännande. Så jag följde jag god kapla mig att till Albania. Men någon tog och jag får så också när det skulle vara och det gick upp för mig att jag var så klar till att färra i långa tid som jag har också. Så god ledde mig till att färra av en bibelskola, eller missionsskola som heter MDT, Missions Discipleship Training i Tyskland. Här undervisningen var jag fokuserad av mission och god testar ut. Och så får vi så ästna nekva outreach, ta sig för ut till forskjellige land och gör det med sig för att det är evangeliesna. Och ta så här att det gick mer och mer och för mig att är totalt en miskilt vad mission faktiskt är. Det handlar inte om att flytta landen och att dela evangeliet vid kvar einaste person som man möter. Men mer att låta hela andan leja det och i sin tjänsteg och låta hon bruka till att röka tema som är någon det. Det tror jag så inte att det är viktigt och hit inte är passar alltid. Men verkligen är vi till öllkatla att leva ett liv i mission. Och det är bara övervis utfört att det är kattla till för ut i hemmen men som är kattla till att vara akkurat som det är och låta Gud bruka sig här. Så ja, det är viktigt att minna till att gå till placera det akkurat här som du är. Och han kallar det till att leva ett liv i hans närvaro. Så ja, jag får läsa ur Matteus kapitel 9. Börjar vi vers 9 till 13. Vad sen det? Ta Jesus igen för långkur, sa han man i att Matteus sitter vid tolvborna. Han säger vid han, fylg mig. Och han reste och följde honom. Ta han så sätt till bors hemma till honom, kommer nekve tolvlare och syndare. Och så tog till bors vid Jesus och lärsvännen sa. Men ta farseren så het att det tar vi lärsvännen han sa. Kvi är det mästare tycker vi tolvlare och syndare. Ta Jesus hörde detta, säger han vid dig. Först kon tar var slakna, men sjukon. Men färre tid att stå och lärde vad det är. Jag vill ha misskon och inte offer. Till er kommer kalla rättvis, men syndare. Ja. Det är fantastiskt att Jesus inte att bruka okon. Da han kallar i Matteus så får han här som Matteus var. Han får till han. Och så kött som Matteus lövde honom framåt, lövde honom in i så hjärta att bröta hans liv. Så bröttes inte bara hans liv, men eisne lövde inte för från någon man. Jag vet inte om det är mening för dig, men jag vill uppfordra ödlån att jag lever god in i tycka liv och tycka görsten och spyrja han vad han önskar. Hur han önskar att de ska bruka tycka liv och hur han kan leja tycka. Jag kan säga personligen har vi brukt allt för negativt på att bära gänga möte och inte dela godskärleka vi tar någon om med. Som det ständigt fruskontör var inte lakna men sjukon. Och inte mycket men det är inte skarpt att gänga möte. Det är fantastiskt, det är så stor skickning. Och det är fantastiskt att nu kunna ha ungdomsstevna i efter. Men lät det här inte vara det enaste som tycker att skick går ut på. Det är god till så nägvanna att bjöa. Och han är rätt liv i så nägvanna möjligheten. Ja, bara till att lyda han och utgöra sig. Det är så spännande. Och i Sedna Korint kapitel 12, vers 9, ständer nej, men är Noomi Eysturtún. Det är kraft man ju fått komma i verkliga. Det vill säga att har vi kommit i stöver här vid inte följa vid mängden och först så kunde vi utgöra till god och lyda hans röstyrke. Dömen så kan jag dela att kvörja för att gå till gymmer med möjligheten att dela evangeliet och
ta hevur til dømes ta det vera hevur til dømes ta det vera Eldridge VMDT i Berlin så hei nekka möjlighet att dela vi folk som bäge muslimer och stoffmissbrukare och nekka onni och förja för att jag kom ut testövnar så var det här inte haft det sälja gott eller sälja skräck eller kan man ska säga och är ångeststyrke och orskar jag inte. Men det var ta god visste med att jag skulle inte sluta av min egna styrke men jag kunde överge allt till han. Och till, ja, och det här med att han är mitt med och hans styrke. Så god tid. Vi är inte bänkje för att dela Guds kärleka. Vi tycker vi folk. Ja, minst till att här som du är spett nu, här kan du vara ett ljus. Här kan du vara ett vittne för Jesus. Och, ja, så ja, jag vet inte. Lät inte så möjligt att föra fram vi som till här och i skolan och arbetsplatsen och en särsannes. Så jag är en så stor törver. Och om vi överger oss till God så kan han bruka oss. Så jag får ända vill läsa det sista verserna. Eisen ur kapitel 9 i Matteus. Jesus föras nu och gör de sögon och bygden. Lärde synagogen och tarra. Predika evangeliet, rujtjesit og grønte kvarja 20 kunne veikleika. Ta han sa folket tykte hun hjertet sin det hjemme, til det var ytla herreit og vannrøkta som sier og jongan hyra hever. Ta sier han vi lærsveina skjønner. Skoren er store, men arbeidsmenn er fag. Be til herra skoraren senda ut arbeidsmenn til skoren. Ja, så om til et som til tacka vitt om frälsningen så detta är att God kan bruka det och han inte brukar det. Bara vi till honom. Annars så hoppas vi på en mega god ställen och till njöda där supernex. Jag vill inte kunna vara sammen med dig. Men det blir dig och ja, det är bara fantastiskt att det är möjligt. Så ja, det var gott. Tack. Hallo. Ja, jeg skal syngja tar han kjørt kom. Ta fyr om så oppbarn og nei god gjør kom kvantan som kom. Og at han vi som har sett alle til han ser ikke langt til perfekta människor jag kom. Men han säger Kristus och och ja. Det är så uppbord som det kan vara. Men god och kärlek. så väl, men rör
kalla jeg ein og som kom til mun mot barne frelsa til vi tu fire med døye skilje tøy tu komst ju ur dørene av møyna løy så veikur og løy til tøy skapur høy og trofast i Jesus sier der ta nøye og herre tu vårst hevur mer uppe borgen ta voi det så väl men rötun med kalla jeg ein og så kom til mun mot barne frelsa til vi tu fire med døye skilje tøy tu komst ju ur dørene av møyna løy så veikur og løy til tøy skapur høy og trofast i Jesus sier der Ja. Han 17. sangren ja, bara en lovsang til god hvordan han måtte hverandre. Ja, god sang. For every sickness, you're the healing hand. For every prisoner, your deliverance. For every lost soul, you're the promised land. Our breakthrough, you're our breakthrough. Out of the ashes, you make beautiful. When there is no way, you're the miracle. Only you do the impossible. Our breakthrough, you're our breakthrough. 'Cause every mountain moves with the word of you.
They surrender to your glory and majesty. Wind and waves obey the power of your name. In Jesus we proclaim your glory and majesty. Yeah, your majesty. Out of the ashes you make beautiful. When there is no way, you're the miracle. And only you do the impossible. Our breakthrough, you're our breakthrough. 'Cause every mountain moves with the word of you. They surrender to your glory and majesty. Wind and waves obey the power of your name. In Jesus we proclaim your glory and majesty. Yeah, your majesty. We will not forget to remember your goodness. We will not forget to remember your faithfulness. We will not forget to remember your goodness. We will not forget, no. 'Cause every mountain moves with the word of you. They surrender to your glory and majesty. Wind and waves obey the power of your name. Jesus, we proclaim your glory and majesty. 'Cause every mountain moves with the word of you. They surrender to your glory and majesty. Wind and waves obey the power of your name. Jesus, we proclaim your glory and majesty. Yeah, your majesty. Yeah, your majesty. Your majesty. Ja, takk for Regin og tid, og takk til Noomi for videoheilsan. Mega godt. Vi får syngja tvärsanger og Símun kommer på tala. Ta allt det klart. Till du välkommen resa. Til okkur kom, ein vøktur av synd
Navn tøyt tot opphevja, navn tøyt vera hot opphevja, navn tøyt opphevja, navn tøyt tot opphevja, navn tøyt vera hot opphevja, navn tøyt opphevja, navn tøyt tot opphevja, navn tøyt vera hot opphevja, navn tøyt opphevja, navn tøyt tot opphevja. Du er større, syndig sigra, du med frelstur, skriva stendur, Kristus viser, Jesus du, nu herlige. Du er større, syndig sigra, du med frelstur, skriva stendur, Kristus viser, Jesus du, nu herlige. Jesus du, nu herlige. Jesus du, nu herlige. Frelseren, hovast kalla vår mengan, hvat kanst du vanta av heimen og ned. Minnes du ei, hvordan mengan hans veikte, sverar Guds til bøye enn til et menn. Og frelsturen tog at du rekur løta, nåten og narskast og kvært velur ta. Og frelsturen tog at
så kommer det. Sista sonnemorgen så tog seg til en liten forsamling i Norrlandfyren. Det måtte være knappt 20 folk å møte i alt her og der. Det er ikke noe stor bygd. Og at de fleste de måtte være halvtrus pluss. Det kanskje var en trus som var under. Han aldri. Men det var en god løte. Det var ikke sånn. Men det føles helt ærvis å stande i Ebenezer her i kveld. Og så kommer vi hendan flotjen her. Det råkner vi at halvtrus plusserne tar ikke nekker tale her i kveld. Det er ikke. Og stande her i kveld opplever jeg som et fantastisk størst privilegium. Det er en fremmedkjarater, det er en glede. Jeg opplever det som kanskje som en avbjøring, og eisen som en av medelig større arbeid. Anker sier, jeg vil skrive til her, at the youth of today is the church of tomorrow. Man sier, jeg misser du et atterlig, ja, men så har du mistet. Da må man tjene hver eneste generasjon. Om David kong stendte det at han døg etter at han var tant i sin generasjon, sin atterlig. Og sånn er det kveld for oss mine tanker for atter togene. Jeg tjekker nekko av ungdomsmøte, det er kanskje en ut i halvt under åren så igjen. Og jeg sier alt som jeg er veldig glad for til det, at jeg opplevde at høre evangeliet, jeg vil si ikke bare som år, men jeg vil si jeg opplevde kraftene i evangeliet, for at jeg var en lydelig smadronger. Og årene i første Thessalonikerbrev alltid blir øyla levende for meg. Da apostelen sier vi tar i Thessalonika at året til evangeliet kom ikke bare i åren til tikkere. Vi skal ikke misforstande Paulus. Sjølvande skulle år til. Som det stender i Bibelen jeg sier, hvordan skulle det trykke for at han onker som prætikar? Så årene må til. Det er neio, or evangeliums. Men han sier at or evangeliet kom ikke bare i åren, men det kom i kraft, og det kom i hele andan, og det kom i fotlære troarvis. Og det kan jeg vittne for tykken, at det opplevde jeg. Og som Arne Gink, man fikk nekvar avbjørninger, så følte jeg akkurat som det som gjør det månen, det var ikke bare en bådskap som du fikk serveret. Ja, man hadde og så godtrykker man til for å være samløyd og alt godt om det. Men at det ikke annars for bare at det bor og ikke gjør noen brøytinger i min liv. Jeg kan godt stå her i kveld og bære at jeg kan år til ikke kjønn østene gjøre. Og jeg kan si at kraftene som skal til evangelium, han er ikke herre i er fullkomlige så helt og aldøyelig avhenger av Jesus og hele andan. For jeg røkker inn i hjørstene tjatikk, og jeg har ikke større innsjø, ikke større troa enn just det. Da jeg var teenager, så jeg vet ikke at jeg var så øyelig bibelleser, men når jeg leser Bibelen kvant det, men det hendte jo alt ved meg at jeg ble så avmøtelig gå over Johannes evangeliet. Jeg var ikke hvor i meg, jeg halte at en stor part av min bibellesing, selv om det 36 bøker i Bibelen, så for en stor part av min bibellesing til å lese Johannes evangeliet. Jeg kunne lese det til det hun leser. Jeg var bare ikke hvor, men jeg ble ordentlig opplyst av det, og gripen av det. Så jeg leste og leste. Vi fann et Johannes evangeliet. Jeg minns det her guldt omslag. Så evangeliet Johannes, det var bare Johannes evangeliet, ikke annet. Det her er litt kjent og jeg leste. Og i kveld er det med øyne takk utgangspunkt som man sier, det som er mitt favorittevangeliet, Johannes evangeliet. Man sier ofte om det evangeliet
en enske teologer sier om det, at det så einfalt, det så simpelt, at selv at baden skilta, så legger han træt, og allikevel det hans evangeliet det så djupt, at en kvart bibelgranskare og teologer kan få grindeslæsje ut i, han druknar synglen. Det bare einfalt og komplekst og djupt samstundes. Og det verset som jeg har lesa i 12. kapittel. Det vet at i Hesson evangelien, Johannes evangelien, her brukar Jesus atter og atter årafettle Ångestene i evangelien at år blir brukt så ofte som i Johannes evangeliet. Og det provokerer i jødene nok snakk at han brukte jo år Og så kvøy, det kom seg til at jødene hadde til fætene, at det var et av nøvnene som god hei. Det var en samrådene med Moses, og han sa at han brennade tårnaren som vi leser om i første Mosebok. Eller under Mosebok tulja. Her spyr Moses god at du blir med færre til far og sier at du har sendt meg. Men hvis jeg er færre til Egyptalands og sier vi far at du har sendt meg og han spyr om navnet, hvordan øyde du? Hva skal jeg så svære, sier Moses. Og så sværer Herren Moses at jeg han som Så hvis du spyrer hvor jeg har sendt det, så skal du si jeg har sendt det. Så Herren God kallar seg selv han fire Det er altså god og en man kan si vi nutøy her og nå Tøy var hatt et år som jødene var sin varne å ta i munnen. Det var nesten oppfattet som godspottene å si det bare god lag til å si. Så som Jesus i hans evangel sier atter og atter og tar vakten en kolossale reaksjon hver øynesfer og han sier Og i 12. kapitlet i hans evangel det om en gode hiran om seiafylke som han tåsar om. Og her det 2 ting han brukar om seg selv som Han sier dittnar, han som får inntjøkne med, blir frelstur. Han skal genga inn og genga ut og finna føy. Så dittnar. Og så sier han bojar i Johannes evangeliet 12. kapittel, stadvekk i 12. kapittel. Hin gode hiren, og hin gode hiren djev løsut fyrir seg. Og han byrjar ved å si, han som ikke fyrir dittnar inn i seg huset, men kløyver opp om ærastane tjauer og rånsmauer, men han som fyrir innom dittnar seg hiren, og fyrir hånd leder doravaktan opp, og sier en høyre rødt hans herra, og han råpar seisen ved navnet, og løyer han ut. Da han lagt ut atlan seisen gonger han undan honom, til seieren fylgjer honom, tog han kjenner rødt hans herra, men han fylgjer ikke fremmant, tog han kjenner ikke røttene fremmant. Så stendt Hetta lukknes til tala Jesus til torra, men de skilte ikke hva det var han tog seg vidt om. Så einfalt det han brukar disse myndene om seia huset, om dittnar, men de forstår ikke ta minste av det som han tog seg vidt om. Han sier til at vi til, sannelig sier til dem, dyr seieren, så alle kom ned i firma her, tjauar og rånsmenn, men seieren lorta ikke etter tøymen. Dittnar, han som inntjøkner mer ved frelstur, han skal genga inn og genga ut, og han skal finna føy. Vi gjør en år om, dittnar Jesus. Han hor. Men hor noe som du får inn i jøk. Du får inn i jøk med hor, du blir standard i horen i alle tøy. Man kan si at du stender utanfor, du får inn i jøk dittnar, og da du får inn i jøk dittnar, så du innanfyr. Det som å si en prosess. Men Jesus sier også at veveren, og en vever, det en framhaldande prosess. Det en vever til du gonger av. Det gjør i dag, det gjør i morgen, det gjør i overmorgen.
til det jeg halte meg av en som en kontinuerlig eller en avhaltande process. Men dittnar, det noe som for en inntjøk. Og han som for inntjøkene med blir frelstur. Du opplever dittnar? Så noe for inntjøk dittnar. Han sier, den som ikke for inntjøk dittnar, den sier, som gløyver på en tjover og en landsmær. Om det er tankene om det her, hva det for å si hus? Han tåser om. Men seihusen her var nok ikke som det kan si i Färjön by. Man har seia byrkjer som vettjer, men ikke tak. Det klimaet så det var det kanskje ikke nøyt. Og vettjene var for å verja seien, så seien kunne være innanfyr og være beskyttet. Men det var bare en vever inn i seiahuset, inn i seia byrkjer, eller hva vi kallet det. Og det var affær inn i jøknen dittnar. Og han som ikke får inntjøkken dittnar, men kluver på en tjover og en landsmær. Det la i tankene som til dette å være en kristen, være en tryggvande, eller hva vi nå enn kunne kalle det. Det noe som omkyrst i det vi har en forferdelig mjørska snakk. Hva lukka gav kristen som to, og tås om kristen land, og kristen folk, og kristen virer, og så videre, og så videre. At det rondene det trobult, firhalda seg til hva det å være en kristen. Det er noe forvirring. Det er ikke noe klar definisjon. En spørninger ble en setter av vi har en fyrles. Are you a Christian? Og folk var begynt om å skrive svære ned. Og så sværer jeg deg, og leverer jeg svære. Og svære var, og jeg skriver jeg halte det, men jeg ikke ordentlig sikker ut. Anker skriver jeg mener at det det, men jeg så hukser jeg atra løy, så jeg visste jo mye løy av det. Han skriver 50%. Han sier, jeg er ikke helt sikker ut, vet ikke. Hvis du tar han til spørningen, are you a Christian? Tar han vekk, og vi erstattet det ved en annan spørning som sier, du gifter? Og vi prøver å bruke det samme sværene, og bruke å anvende på samme spørning, sier jeg halde det ikke ordentlig sikker ut. Kanskje men da jeg husker atra, så halde ikke at jeg gifter, 50%. Ta virka sværene fullkomne og latterlig, og meningslig. Kvitt ja. Det du vet, han fullstendig grøya fætene av hva det å være en tjonalei. Men vi har ikke grøya fætene om hva det å være i en personlig samband med Jesus. Og munner vi at jeg stinner for lukka grøy. Jeg dittnar. At han så for inntjøkene med, han vil frelst. Og han skal genge inn og genge ut og finne frøy. Og så kommer det verset som jeg vil understryke her i kveld. Det ikke vers som jeg alltid kommet fram av skriftene, som har så store motsetninger som Johannes 12. Motsetningene så ekkoslige at det kunne ikke være større. Her stender. Tjaueren kommer. Best for å stjæle og drepe og forkomme. Her tror jeg saknår hva tjaueren gjør. Han stjeler og han dreper og han fortjener altså og legger. Så legger Jesus til at jeg kommet for at jeg skulle ha liv og ha iverfløv. Så jeg prøver å lese det ene fra træet. Tjaueren kommer for å stjæle og drepe og forkomme. Jeg kommet for at jeg skal ha liv og ha iverfløv. Kan du forstille der noen motsetninger som så ekkoslige som det her? Men tjauer, han har ofte en strategi, han har sine metoder, og vet hvordan han skal føre fram. Jeg minns at det var HM i fotball. For det er et av den største utråtterhending, den utråtterhending som saunar mest folk fremme for sjånar for skjerm. Og minnes med rett var det halvfinalen som ble spalt der. Det er nettopp å lese at i en av landene i Minnskreff, land
vi spalte semifinalerna, men och till ena land någon här hade tjoaner just allt av semifinalen. Och det var en stor inbrott för fram. Mitt i byn och stor byn här där hade plundra smyckeförrättningar och stjålet för negva pengar. Tog jag att tjoaner hade lastspel. Allt folk så att hemma och hukte ett fotboll. Jag har en gång när politister har gått med. Så det var en spel. Han tjoar, han passar sig löj när det bäst är bråd in. När har vi störst chans för inte att bråd av. Jesus säger en för vi sina lärarsvänner. Jag visste husbönden och i kvar nottarvöke tjoaren kom. Så vakte han och lät ångan släppa in i huset. Och så ser man att det är så att läsa ösne tid till röja. Men Johannes tog sig att tjoren kommer för att stjäla. Och jag vet inte om du har också det, men det är ösne krafter på spel som strujas om mitt och tuttlöj. Om akkara framtid. Om akkara väl. Om det hela tiden kan vi göra vi akkara liv. Och tjoren är ösne intresserade i tunnel liv. Han stjäler. Han stackar ikke han dreper øysen, og til sist så stendet det at han fortjener. Og jeg vil si at her har vi nægget større bedrev i heimen under det. Tjauren forteller øysen til at livet sammen med Jesus ta teket det til et liv som ta vi først og tannveien, så vil nægget tidlig fra det, ta vi nægget stjålet fra det. Du misser nægget. Det forteller tjauren det. Det var han som sier i forum at hever nu god sagt så ive om det som Herren sier, og så ive om hver atlan er god hever vi tog inn og liv. Det er det som tjauren gjør. Men Jesus sier er kommet for tid, så sitter Ebenezer kveld, skulle ha liv, og ikke bare liv, men de skulle oppleve overflow av liv. Du er en gau i hyren, og en gau i hyren gjør lyset for å si. Og så er det tjauren kommer inn ved sånne liknum og alt det som fylger vi. Og en spørninger i hessen. Ja, men passar alt det her som stender her, det som Jesus sier om seg selv? Må det være sagt? Men jeg faktisk strøyes vi spørninger om trovire. Jeg har også møtt øren som overhøver ikke har troplager ved trovire. Men det er bare simpelt sagt. Jeg trykker vi det som stender her, men jeg tror vi ikke livet av liv. Det er helt en ånder avgjøring. Jeg er bare simpelt bare valgt det fra. Men tror du Herren til han sier at er kom for at du skal ha liv av overflod? Og til den vittnesbord jeg også kan bære alt tikkun her, at han har øtles i armen, man er rønt av fylst vi Herren. Han er aldri svik. Jeg har alltid kunnet fære til ham. Og jeg har alltid mest til at han er her og han hører meg. Og jeg er 100% sikker at ingen annar har kunnet gjøre mer til som han vil gjøre. Og jeg vil lese et år her, og jeg kjenner en samføring i hjertet at det er troverst. At det er verst å bygge sitt liv av, og at det er verst å bygge sitt alder. Det er han skriver at det er 20,000 bøker ut i minste lei om who was Jesus, hvor var Kristus, Jesus. Og det er teorier og tankar som folk har gjort seg om hvor Jesus er, og som er givna ut og prenta er, og at det er framvis skriva om leitan etter hvor i Kristus Jesus var. Det han er utan samarbeiding, søvnar mest omtalar og spennende person. Men hvor får folk ut å leita etter hvor er det? En danskare som er Georg Brandes skriver en bok som kallas for Saknet om Jesus. Det er nok vel om mer enn 100 år siden.
Og i bøkene så setter han nok størst spørsmålstegn vi om Jesus nærkant i hever livet. Men han mener at mulig hever han vært til ungen søve granskar, kjolt verslig det færre her ut det her som brandes der. Det har vi ikke betraktet for å være særlig seriøst. En russisk leksikon fra Sovjettøyene sier såleis at ble du opp under navnet Jesus, så sørst du en mystisk fiktive personer som ankant du hever eksistera. Jeg tykker ikke at russiske leksikoner sier det samme i det, at han er kommunismen i fattelig. Men hvor var Jesus? Vi vet at slæterbløyene, de har alltid dømt vel å skrive om det kongaliv. Men det er sannelig ikke noe undantag i England, det her er det verre kanskje nærgrandig. Om det her tøyene tar i prins Charles og konan Sarah, som er ekskona, som prinsessa Diana, var vi affæra fra hver nøren at han er vært gift i en 20 år. Så kan vi forstå at det er så full av søvn i bløyen i vår og vei og et og annet. Og det var ikke endelig av søver som blir brytjeier, og alt kunne jo selges. Det var interessant å skrive om det kongelige. Men i ødelen tog i hullevæsen, så da ble skrivet, det er atter og frem, og hvordan jeg kunne passe til en større problem. Takk meg bok ut, som kalles for Princess Diana, Her True Story, skriver av Andre Morton. Andre Morton skriver i begynnelsen i inngangen der. Hetta som jeg skriver er ikke slæter og slei. Jeg har finnet lov til å skrive et her. Jeg har finnet lov til å skrive det fra prinsessen i Kjolvare, da jeg har hatt tøyma lenger samrør vi henne, og til bandeier til samrørene, og alt det som jeg har skrivet til fakta, og til gjørst ut fra samrøren, og til gjørst ved godkjenning fra prinsessen. Hva skal hente da? Bøtjen for å selge som omgående fyr. Det knappt blir sett fall. Jeg kan begynne å lese noe som jeg helst kan begynne å trykke på. Hvor? For det andre morsan var det som et førstehånds vittne til noe som var sannøyd. Og bøtjen selte som omgående fyr. Så leser jeg ikke på at jeg leser Johannes her evangeliet. Da Johannes sier i første kapittel i ørende tall. Året ble holdt og tog bygg mittel okkara, tog bostad mittel okkara. Og så sier han, og vid sovo dord hansara. Johannes sier, vid sovo dord hansara. Hva mener han vi? Han opplevde jo ena for affære han turen i et rettelig høgt fjall, sammen vi 2 måneder åren lærersvenn og Jesus. Og det sender at medan tar vi over på fjallet, omprates til Jesus. Klei hans er blivet kvittere enn når bløydjere gjøren kan gjøre det. Og det var menn som åpenberer seg for det. Knapplega så er det nesten som at han flotter ur sin fysiske heimen inn i en halvt æra ver. Og det stendt å skrive at dørt hans her kom til kjøntar. Det så dørt hans her. Og det er nok det Johannes sier her. Og en annen som var vi til turen av fjallene var apostelen Peter. Og han skriver i en av sine brev at da jeg vet kunngjørende dykkum årene om Jesus, da var det ikke snilt opphoksa i eventyr vi gikk etter. Han sier, vi var egna vittne til hattegn hans herre. Så det er ikke når jeg sier at det er det samme som Andre Morten sier. Det som vi skriver til fakta, til det som vi da ser, til det som vi da opplever. Vi så dårlig hans. Og tar så en ikke mer enn til. Tar så østen Golgata, tar så østen krossen. Men det som Isaiah sier om en lojande og dødjande Messias, som hekker krossen for tøyna og mynda sin, og skal Isaiah skrive i 20 år rundt han. Han sier han var ikke favor, og han hei ånka dårlig. Han hei givet avkatt av atna dårlig, og var gjørt til synd for okkur. Det er opplevd av Øysten. Man tar Øysten ut den påskamorgenen inn i en atomagrøv og tar sjåvo og tar tro
Så det det også det at jeg nevnte det her vi at kraften i evangelium er det som brøyder. Vi gjør det en orden her i kveld. Vi trygg og til alle det er god også forvandlet det til en ombrøytelig kraft og i tøyne og liv. Det er det som brøyder. Jeg kan lese skriftsteg ganske 100 ferier og utan at jeg sier meg så øyne jeg og så knappelig så skjer et eller annet. Og jeg kan spyrja meg selv. Hvor spør det til at jeg har lyset det så ofte når jeg kan se at det er fyrir som jeg sitter nå. Og det er sånn til Sverige det er at knappelig året her blir livet gjort. Det Herren gjør vårt livet. Det var en tysker munker for 500 år siden som tog troarløy øyne alvorlig. Han ikke livet for god. Han ikke ha fri i sal og sinne og tankar og alt det der. Han ikke være godsbad. Og han struttest og han streveist. Han nok det seg selv og han fastet og han bæ og mer han struttest, mer ofri kom. Han les og han gjør det alt som han helt kunne være rett for å få fri og han ble bare større ofri. Han var djupt frustrerad, det forstand just nu vel. Og en av forsidelsen er velsignet i munkeren og leser Rombraun. Han leser 5. kapittel og 1. vers. Og her leser han, her stender, «Rattvis gjørt av trygg, her har vi tog nå fri. Vi god, vi har okkar Jesus Kristus.» Og hese årene leipa opp ur skriften. «Rattvis gjørt av trygg, her har vi fri vi god.» At det er det som jeg har strust vi i flere år til å få fri. Jeg har omgang fri. Men rett og slett at trygg for å være fri. Ja. Og så måtte han lese om at han er rundt og finner fri via bia. Det er ikke skøft å bia. Men det er ikke trygg at god for å si, vet du, nå du bor i bi i 152 timer, nå har du oppe på å bli rett og slett. Så les gangen altså ikke fyres. Bønnen er nei og godt. Han er av nok det selv. Han er fasta. Han har gjort alt det der. Men det stender ångast han at du blir rettskjørt at du har fasta så langt, at du blir så langt, eller at du har vært så gav møteganger, eller vært så gav en ungdomsmøte. Det stender rettskjørt av trygg har vi fri ved god, vi harra okkar av Jesus Kristus. Hva skal hente i sin munn nå? Knappelig jeg så han da. Er trygg. Og han åpna hjertet sitt. Og tryggfen kom inn, han livande tryggfen, av en krossfesta og opprystna nazareran, Jesus Kristus. Og det som han ikke har oppnått i sin streve, oppnått han just da, han fikk en djup og han fri. Og ta først kunne jeg kalla seg verlig av godsbarn. Hese munkeren er at Martin Luther. Og vet du ikke, han ble omgang til en samjatter, og vi lukka øysen letja til at seg Europa ble omgående til samme atter. Det brøt i alt. Jeg kan bruke flere andre dømer om det som er Luther og ære personer. Og som føringar, hvis det er for tanskål. Men vi halder meg til et døme her, som hendte at vi er 1600-tallet i England. Her er noen mer vokst opp som er John Wesley. Det er samme tankar som Luther er ikke å gjøre mitt liv til god og leve for han. Men som vi Janne, vi sier at evangeliet kom ikke bare i åren til tikkere, men det kom i kraft. Men han finner ikke ødelig i årene i nøys. Han er lyse, han er bie, han er studeret teologi. Så han kjente skriften der. Og i tog tilstanden ble han ordineret som prester, og han fører ut til Amerika og virker som tro på her. Han har frelsa amerikanere, som han sier. Og da han har vært her en 2 år, da kom han ned rundt og kom, som han sier, utbrenter, ja, hvis du sier han utbrenter, og nærmere de har vært eldre, da var det jo ikke. Men han kommer hjemme til Englands, og følte at han ser turer i hei mislåkast. Han skriver i dagbøysen, jeg får ut til Amerika at omvendte amerikanere her. Men det bare vært anker som jeg kunne omvendt med, så det steg bedre.
Men han fer trots som Atlantshavet atter til Englands. Så upplevde han några tyskare som kallar för herren Huttare. Några tro på det. Och då kom ut en allvarlig storm som gjorde att skipet måste gå bort. Och han uppdagade att heser tyskare åtte en fri som han inte hei. Og han gjør det øyne størst inntrykk av Wesley. Han får så saunast i London i noen øren personen og tar møttes regellige til bøn. Og det hendte så at han 14. mai 1638 men han lustet etter at utleggingene til Luther i Rombra ble lysen opp igjen. Da sier Wesley, John Wesley, da gikk ljøs opp for meg, hva det Jesus har gjort for meg. Da opplevde han ikke bare året i evangelien, han opplevde kraften i evangelien. Og han sier såleis, her tandagen festi i anledet av Jesus, og av Jesus alene til frelse, og jeg tror at Gud for Kristus er skuld, har 24 mer atlar mine synder. John Wesley var endurføtter. Jeg fikk andans vittnesbord og sannføring om at jeg nå var et godsbad. Jeg tok om jeg til hans herre frelsen. Og så var han enda kjær. Hette Bretlandet og i Miskais i 1600-tallet. Og man sier at stående i England var så katastrofal. Ikke bare budskapet skal lykkes moralsk. At det kan være en spelsmynd av til stå som var hinemenn av Ermasund i Frankrike. Arbeidsløse var størst. London luktes veldig nek. Korrupsjonen var stor. De fader hadde ikke rettende. Men det som søverfrøyinger som sier at Bretland opplevde noe som Frankrike ikke opplevde. Bretland opplevde en andelig vekking, medan Frakland opplevde en blå og kolvelting. Søvan ble ymistjat av London. England fikk reformasjonene som lytte tjåene opp. Da John Wesley døde i 1691 har han ferast om de 200.000 ønsker mil av hestbætje for å prætika sannleggen om Jesus. Det synes jeg holdt rusk årene i løven er han helt i 40.000 prætiker. Han har skrivet og trykt 200 bøker. Og ikke var omhandlet at 20.000 folk kom sammen for å høre han prætika under åpnen himmelen. Og sagt var at han personlig ber for 200.000 mennesker til frelse. Han talte sannleggen. Etter søva, men kraften i evangelien er just den samme enn den dagen og det. Johannes 8:8 byrjar vi at og i byrjan og i opphavet vær året og året vær tja gode og året vær god. Og året det er Jesus. Det ligger som det byrjar i ameløygan og evangeliet ender i Jesus at mengt anna er som Jesus har gjort. Skulle det ha skriva nyer først for seg halvtid er at alle heimeren har ikke rom av boken som hadde vært skrivet her. Det er nesten som at evangeliet begynner å si edgen her, og det ender av en lykke større tråd som det begynner vi. Det begynner vi avløkene, og det som ender i avløkene. Og at det er det som kan drukne teologene, men samtidig er det så einfalt at øynekvar kan tega vitt og trygg. En breti han arbeidet som troboer i Norra under Krøynen. Og så hendte det i junimannen 1940 at Norra ble herset av tyskar. Og jeg Bretland og Tyskland var i krutsk kvart anna. Så var han sønder utsett til hesten her bretsi troboeren som var stater i Norra, at Norra ble herset av tyskar. Og en dag var kommet tyskar offiserer etter om. Og då tar vel jeg her han og spyr han hva, for jeg finner det om han mulig var spion eller hva han gjør. Så dette var en stor avbjørn for han. Og men han var til avhøring så spyr han hva han gjør i Norra.
Han ville ikke at han var missionær, han helst at han lovet at arbeidet som tro på virker ganske for mistankelig, så han sier han var pastor eller prester. Ja, sier det som tyskeren som avhørte han. Det visste han lise godfrøy av en universitet i Tyskland. Ja, sier han, du prester, sier han. Kan du sitere Johannes 8:8 av Griskon, av frummalen? Han omgående haft nægget selv interesse for frummalen, han omgående studerer grekst. Han sier, en eller årsøk som i omgående skilt, hei skilt for en ta, så hei øyne for en yngre døven. Han har møtt onker som døde grekst, og han har lært han Johannes 8:8 av Griskon. Han sier, jeg døde i 8 vers, gamle Nødja testamentet, av frummalen av Griskon, og det var Johannes 8:8. Han sier, det kom veldig vel vi ut til løte seg. Så han lukte den der tyska offiseren i egen, og han sier, en arke en holokos, hva holokos en proston teos, hva teos en holokos. Tyskaren smultest. Han slapp leise, han har ånga trobløyger av tyskaren, resten av grunn. Da sier den breten at kanskje var det god som lødde det, såleis at jeg skulle do at det og kunne bruke det akkurat i hæsar løden her. Og i opphavet var året, og året var ikke gode, og året var god. Og så er det Kristus Jesus, han ønsker å være din identitet. Ikke bare ditt nær som du fært om, og frelster, men han sier at han skal genge inn og genge ut og finne føy. Han hyren. Han ikke være din identitet. Og mennesker der, de skrutja og leita etter identitet, finna en samlag, finna nekka de kunne identifisera seg vid. Han sykker at der var en for å prate med pasientene til oss, han kommer innan og står vi her 2 kyklingar våre som var innlagt der. Så det hadde salarlig her avbjørg. Psykiateren sier så, vi setter seg og prater med en annan, så sier han, hvor er du? Så sverger jeg ned. Jeg Napoleon Bonaparte. Napoleon var en fransk general som levde for 200 år, sier han. Så psykiateren altså, Napoleon. Altså, er du helt sikker at du er Napoleon? Hvor har du fortalt deg at du er Napoleon? Det er jo godt sagt, sier han. Så sverger henne og henne patienten at det passer ikke. Jeg har jo omgang til sagt, sier han. Hetta vi identitet ikke bare en trobløy til mennesker som har noe. Salerlige er oppgjøringer som noe. Alle mennesker, tykker jeg, eller rettelig enn ikke mennesker, strøyes vi enda spørsmål. Ja, men, hvor er jeg i verden? Jeg minns henne for at jeg prater vi en danskere. Jeg har akkurat oppgjøringer til, eller jeg har ikke det godt, så minns vi tatt en langere prat. Og jeg glemmer ikke, han sier ved meg, han sier, Símun, husk en ting. Du skal ikke søge efter noen identitet, for Helligånden er din identitet. Til omgående for å fremme atter. Og til mitt ønske, og til min bønn, og til vogn for dikken her i kveld, at jeg skulle finne dikkere identitet og Jesus. Det er kan han si at tjauren kemur, og han får omgående få fri for. Han som er tydende identiteter sier, jeg kommet for at du skal ha liv, og for at du skal ha iveflå. Jeg en gode hyren, djev løset for seien. Og la meg ganske enda vise her tankene her. At ta Jesus og Johannes Tutsi brukar hessa myndene, jeg ditt nær, og jeg en gode hyren, så halte jeg ikke at jeg spennende et eller annet ivetult i skriften her, hvis jeg sier det på tamaten, at ditt nær til en krossfeste Jesus for tøyner og mine synder som er ditt nær inn i seiehuset, men en opprystende som sitter ved feirelsens høyre hånd der og ber for dere. Han hyre dere til daglig. Så ditt nær til en krossfeste og hyren, han som lever og valtar
i det og i alle her. Lad oss be sammen, Fæir, takk for møvleikene, takk for privilegiet at ta seg til et år i gjørstene, og i her kveld, og i unge. Be bare om at det som så skal være avvekst. Og utrette det som du vil. Jeg ber om at du må få vilja til en vi løyne hver eneste en som her i kveld. At du veker opp til at andalet allvara, det ber du om, til å leve for det. Det er det livet som er verst av livet. Det ber vi om. Sikna framvis etter kveld. Og etter det er for framman, og det møter som vilden, det ber vi om, at vi tjokken, vi tøyne gå anda, det ber vi om i Jesu navnet. Amen. För Símun. Vi möter vi kommer ända nu vi får synja en sång och en annan kommer upp. Ända officiellt. Och det vi inte vill är allt till bygga. Vi inte vill ära och till bygga. Och vi upphävja sitt namn. Vi inte vilja ära och tillbya. Vi lyfta okkara händer och vi upphävja sitt namn. Till ditt namn är störst. Till ditt namn är störst. Han till namn är som din namn är som du, till din namn är störst, du ger stunder störst, och din namn är som du, och din namn är som du. Inte vill jag ära och tillbya. Okkara hendur og vi upphefja sitt namn. Vi vilja ära og tillbya. Vi lyfta okkara hendur og vi upphefja sitt namn. För ditt namn är störst, du ger stunder störst, och ditt namn är som ingen annar som du. Ingen annar som du. Ditt navn störst. Du gjort under störst. Ingen annar som du. Ingen annar som du. Ja, det takk for i kveld. Takk for Símun, Regin og Noomi, hvis du ikke online, jeg vet ikke, men takk for det. Det kom ganske en møte i kveld, så lødde det ganske mest til at, eller det kom ganske stångt at det til at høvesynkongen var ganske stångt.
Men Jesus är inte så läs. Det är många en stångt av hos Jesus. Rombran och touch nu ständigt att du inte mun och gjort Jesus som Herre. Och trust i hjärtan är god rätten upp från dig och så skall du vara frälst. Att det är inte ju mal att det är att Jesus är det här du först nej, det här du först fri. Jag glömde det alla smart sidan nu. Jag skulle ha sagt att det mötte blir jag, men vi tar ett bönarum. Men det är så att jag är snäll upp nu. Det är inte några inne som det kan be som vi, men det kan få in i bältet eller be för sin själv inne. Det är för högre att de uppgång trapporna upp in i cellen. Ja, så ska man ända bön. God tack för lötning kväll god. Tack för att det kom fram, det kom från här god och Bibeln om vi det måste ta ett en jag hjärta god att det som är sagt att vi måste ta det väg god och vi måste bröta upp bakom god att det är inte bara för vi är god och att ta det bara som luft god nej men att vi tar det till och vi livet är god. Så det är vävren god det är liv fram efter god det är inte något som bara händer det han ett liv fram efter. Tackar för det underfulla verk för det Golgata. Tackar för att inte bara död för oss god, men du lirar för oss och du ber för oss god. Tackar för det. Jesu namn, amen. Ja, det så är det Drekkamunnur junter. Och det har varit allvarligt gott. Så det är bara snälla viktigt att minnas till att nu tar corona saddiger till i världen. Att spritta digon och corona kan säga sin kommer följa nu. Jag spritta digon har det fått digon också äta. Jag hade bara sitta på en av en till donuts. Så det var gott. I morgon är så att möte hette så första liver Hóskvøld. Morgon att möte klockan 21 här bant. Och tar som åter läsa tala. I kväll var Filip och CO. Morgon var Filip och CO2. Så titta dit. Tack för kvällt. Vill jag kan så ända en borverse.